Marion Ravn er sykt fin, flink til å synge, og ikke minst hun er gift med han her. Helt perfekt, med andre ord. Men piller av sine egne reker, det skal vi finne ut akkurat nå. Nå får vi bygge et Tønsberg, som er rett ved siden av Nøtterøy, hvor mammaen og pappaen din bor. Hvorfor er det her ditt fristed? Nei, det er fristedet mitt, fordi det er... Det er her jeg drar for å slappe av og få ny energi. Når jeg er skikkelig sliten, så drar jeg hjem til mamma og pappa. Er det sånn at du blir veldig sånn oppvartet og tatt vare på når du kommer hjem hit? Hjem til hjemmedagene, så var det sånn at når jeg kom hjem, så var jeg hjemme i noen få dager. Da fikk jeg velge favorittmiddagen min, og ble vartet opp, og det var redd på senga, og det var, ja. Og sånn har det egentlig fortsatt. Det er litt sånn ennå. Så da sover jeg lenge, leser bøker, går tur med hunden. Ja, det er litt sånn, jeg tror folk har det på hytta. Deilig. Ja. Når var sist gang du reiste hjem hit og bare rekreerte? Det er vel en måned siden jeg var her sist. Mm. Men da var det jo fullt bryllup og sånn, så det var ikke så mye fri. Hvordan var det å gifte seg? Det var helt fantastisk. Jeg bare koste meg. Bare koste deg. For jeg hadde fått råd om at jeg måtte puste ut og virkelig liksom ta det innover meg og nyte det. Ja. Fordi at det er én dag og det går veldig fort. Så jeg følte at jeg klarte det, altså. Mm. Men hva er det du liker aller best å gjøre når du kommer hjem? Nei, det beste å gjøre på brygget her er vel kanskje å kjøpe reker. Godt der. Ah, veldig. Det var sommer, skikkelig sommerfølelse nå. Men nå sitter vi i bakgården til familien din. Mm. Veldig koselig her, da. Ja, det er skikkelig, skikkelig sommeridyll. Ja. Mm. Da du turnerte ut i verden med MTM, var du 14. Fikk du lov til å reise ut alene, eller hadde du med deg noen i familien? Så pappa reiste med meg fra jeg var 14 til 18 år. Oi. Så jeg tror det er derfor jeg er noenlunde normal fortsatt. Ikke sant? Ikke endte opp som Britney Spears. Nå. No. Det var veldig viktig at han var med. Eller han er lærer, så han stod også på skolegangen vår. Og så var det bare det å ha noen til å ta vare på som bare var pappa. At man fikk nok søvn og mat til seg. Og fordi plateselskapsmenneskene var jo bare opptatt av mest mulig intervjuer og profitt. Mor, hvordan var det med resten av familien hvis dere var ute på tur? Nei, det ble jo sånn at hele familien satset jo da, på at... At jeg skulle få oppnå min drøm. Mm. Mamma jobbet jo dobbeltskift hjemme med to små søstre, og pappa reiste rundt og var borte hele året. Og jeg ser jo nå når jeg er blitt voksen hvor stort det er, da, det de gjorde. Så det er jeg veldig, veldig takknemlig for. Ikke sant? Mm. De tilstandene som var rundt deg og Marit når det var med MTM, var det sikkerhetsvakter og hysteri konstant, eller hvordan kan du gå an å beskrive? I Asia var det jo kjempestort. Da var det 10 livvakter og... Altså, vi hadde autografsignering på et kjøpesenter, og 10.000 kom. Det sto folk i lobbyen på hotellet vårt hele tiden, så vi hadde måttet ha hemmelige navn. Og... Hva var ditt hemmelige navn, forresten? Vi hadde litt forskjellig. Jeg var veldig gøy med sånne IP Daily og sånn. Da. Det var litt sånn... Og så hadde vi litt sånn norske sånn, søta og sånn. For da ringte de og sa sånn, good morning, søta. Og sånn der, what would you like for breakfast, søta? Det var kjempegøy. Rek på TV. Liksom. Får du tid til noen ferie i år? Nei, det blir lite ferie altså, i år. Det er, jeg skal ut på festivaler og spille med band. Så jeg håper på bra vær, for da er det jo veldig gøy å være rundt på festivaler og spille. Får vi mulighet til å høre låta? Ja, jeg kan spille. Jeg har jo flygelet mitt her, for jeg har ikke plass hjemme. Så jeg kan spille, ja. Skal det? Ja. And in the minute you let go,
barnehagen. Ja. Ja, det är otroligt fint. Och det är liksom obligatorisk med hängekøye på sommersted. Väldigt obligatorisk. Det är det. Du slås ned? Ja. Du griner ganska mycket varje gång vi möts. Griner du lika mycket på privaten då? Ja, jag är väldigt väldigt känslosam. Jag husker jag satt och läste den sista Harry Potter-boken på fly från Japan och när han dör då. Han trollmannen. Da, jeg satt og hylgrein på flyet. Folk må jo trodde at jeg var gal av en bok. Så jeg veldig lettrørt, altså. Nå var siste gangen du greina? Siste gang jeg grein? Det var jo på lørdag, når jeg fikk et keyboard i hodet på lydsjekk. Da gråt jeg. Så det ikke bare det emosjonelle. Du liksom, du griner og får litt vondt og sånn da? Ja. Pysekjæring. Hva ler du av? Jeg liker grove vitser, altså. Det tror jeg en yrkesskade fra å reise med guttemusikere siden jeg var 14 år. Ja. Ja, så da, og så jeg veldig barnslig humor, ja. Det litt sånn bæsj, tiss og promp. Bæsj. Ja. Topp humor, det. Går i det. Mm. Hva er favorittvitsen din, da? Den kan jeg ikke si på TV. Nei. Kom igjen, da. Bestemor skjer på, det går bare ikke. Okay. Visk den med. Gjør det? Ja. Okay. Hvor sammen?